Hei dere, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag tenkte jeg å ha enda en mystery bag unboxing, fordi dere har spurt om det selvfølgelig. Og dette her blir også min 2000 spesial. Så tusen takk til alle som har abonnert på kanalen min, setter jeg så stor pris på. Men husk også det at meg og Bettina har en challenge dette året. Hvis jeg når 10.000 abonnenter innen dette året over, og hun når 45.000, så skal vi bestemme hverandres tatueringer. Så husk å abonner på kanalen min, husk å abonner på kanalen til Bettina, så kanskje det blir å bestemme tatueringer. I dag har jeg i hvert fall vært på normalen tur, og nå er jeg på en annen normal enn det jeg var sist gang, og fant noen andre typer kategorier enn det jeg også fant sist gang. Har du ikke sett den forrige videoen min, gjerne titt innom og sjekke ut den selvfølgelig. Veldig spennende den også, men denne gangen her har jeg skaffet meg 3 mystery bags. Den ene står det ingenting på, at det er noen kategori. Men på den andre her står det make-up oppe i hjørnet. Og så har jeg en liten en her også, som det ikke står noe på den heller. Jeg tenkte at vi kunne starte med den lille søte. Vi kan starte med den. Den kostet 38 kroner, den lille her. Vi kan bare starte med å åpne denne. Ok. Den første tingen jeg tar opp her er... Oi! Det er en Simple Moisturizing Facial Wash. Jeg elsker jo merke Simple. Det er veldig bra merke, egentlig. Overrasket. Veldig, veldig bra. Og neste vi har oppi her er... Hva er dette? Manicure Set. Dette er et litt sånn portable set med nærklippere og saks og sånt. Hva er det som er inne her? Kan jeg åpne, eller? Nice! Her har du alt du trenger for å fikse neglene på tur, holdt jeg på å si. Jeg har ikke noe fine negler akkurat nå, så ikke se på de alle greiene. Sånn ser den ut inni. Det er jo sånn der kjekk lite case. Og så er det en ting til oppi her, eller? Dette er en Spotless Vegan Friendly Cleansing Charcoal Mega Bubble T-Zone Mask. En ansiktsmaske, rett og slett. Den var jo veldig søt. Ok, da var den lille her tom, og i den lille fikk jeg de 3 tingene her. Neglesettet, face wash og ansiktsmaske. So let's go on to the next one. Ok, jeg har jo 2 her. En som det ikke står noen kategori på, og en med sminke. Og den her er veldig liksom, hvem skal vi ta først da? Nei, vi kan ta den store her først. Vi tar den her først, uten kategori. Den her er veldig stappa. Ok, det første oppi her er en dobbeltpakke med tannbørster. Det kommer jo alltid godt med. Det er jo egentlig ganske nice å ha da, hvis jeg får besøk. Hvem er det jeg skal få besøk av? Det neste oppi her er, ja, jeg vet ikke om jeg akkurat trenger det her, MR Strong Kobberrens. Kobberrengjøring. Jeg vet ikke helt hva jeg trenger det til, men kan sikkert gi det til noen jeg kjenner da. Det neste er, hva er det her for noe? Det er en badebombe. Åh, den lukter veldig, veldig godt da. Men jeg har jo dessverre ikke noe badekar. Det neste oppi her er... Det neste oppi her er en hårbøyle. Jeg bruker jo alltid sånne type hårbøyler når jeg sminker meg. Det var glitterører. Å få en hårbøyle med glitterkatteører. Ok. Det neste oppi her er noe stort. Og det her har jeg faktisk tenkt på å kjøpe så mange ganger. Det er Evie Aya sitt Whipped Body Butter. Body Butter. Det er et dansk hudpleiemerke som heter Evie Aya. Det her heter Whipped Body Butter. Og jeg har hatt lyst til å prøve den så mange ganger. Den lukter jo ingenting, måtte jeg på å si. Men den tror jeg er veldig god. Jeg har prøvd mange andre produkter fra det merket her. Og det er jeg veldig fornøyd med. Så this is very nice. Yay. Det neste oppi her er... Det er 2 sånne ganske tynne scrunchies. En med noe leopardprint eller noe. Og en som er sort. Kan aldri få nok hårstrykk. Så langt er jeg veldig fornøyd med den esken her. Det neste oppi her er... Hva er det? Munnsårplaster. Det er jo sikkert... Altså, det kommer sikkert godt med. Det er å ha litt munnsårplaster når det er kaldt ute og litt crispy. Så blir man litt crispy på leppene. 15 munnsårplaster. Usynlige plaster. Det neste oppi her er en... Åh, jeg trenger ny balsam. Hva er det? Nei, nå blir jeg overrasket. Dette er en Kratens Argan Smooth Moisture Conditioner. Professionally formulated with argan oil from Morocco. Veldig, virker som en veldig nice balsam det her. Og den lukter amazing. Den lukter så godt. Den baggen her var veldig, veldig bra. Og så... Dette er en Dermaroller System. Det er jo egentlig ganske dyrt, tror jeg. Dermaroller System, det er en sånn dermaroller. Og denne er i størrelsen 1 mm. Det er jo egentlig litt stort da, til å begynne med, liksom. Altså, tanken med sånne dermaroller er at det lager masse små sår i huden din, som gjør at huden din liksom fornyer seg, og blir bedre og liksom mindre arr og sånt da. Nice, nice, nice. Neste ting, er det her siste ting? Ja, det er det. Er håndvarmere. Sånne som du trykker på, og så blir de varme. Det er jo egentlig veldig nice. Hvis man er ute på tur og sånt, så er det jo ganske nice å ha varme hender, holdt jeg på å si. Så i den pakka her fikk vi syndsykt mye. Vi fikk tannbørster, håndvarmere, balsam, dermaroller, badeball, hårbøyle og hårstrikk,
munnsårgreier, body butter og kobberrens. Det var alt som var i den posen her. Hittil så er det ingen repeats. Det er ingen repeats av hva som har vært i det her, så det er jeg faktisk veldig fornøyd med. Dere husker forrige video. Så går vi over til den siste posen, og det her er en make-up. Altså det står at det skal være make-up-ting inni posen. De store her kostet forresten 64 kroner, så vi kan vel egentlig bare starte med det. Veldig, veldig fornøyd hittil. Lever absolutt bedre opp til forventningen enn siste gang. Det første oppi her er Maybelline New York Master Chrome Metallic Highlighter i fargen Rose Gold. Det er en highlighter fra Maybelline. Veldig nice. Jeg sier nice veldig mye. Jeg beklager, jeg har fått en skade på akkurat det der. Kanskje litt mørk for meg. Og så det neste er en neglelakk fra merket Dark Blonde Nail Polish. Det er en mørk blå neglelakk fra merket Dark Blonde. Så det var det, neglelakk. Neste er Blur to Perfection Faux Filter Primer Potion. Så det er en primer fra W7. Ja, ja. Lukter den spesielt. Den lukter ganske mye faktisk. Lukter liksom parfyme oppi. Jeg har aldri hørt noen si noe om den her, så jeg kan ikke si noe om hvordan den er, men absolutt. Godkjent, holdt jeg på å si. Som make-up selvfølgelig. Neste oppi her er, oi, vippeserum. Beautylash vippeserum for øyevipper. Det er jo kjempeordentlig. Jeg har aldri prøvd noe vippeserum, så hvis noen av dere har prøvd å vippeserum her, kan dere slenge inn en kommentar da, om det er bra eller ikke, fordi det vet jeg absolutt ingenting om. Vippeserum, så ser det som den er inne i. Det ser ut som en vanlig vippeserum, liksom, som du tar på med en sånn liten kost, på en måte. Kult! Ok, ok, men da skal jeg prøve det vippeserumet, og se om det funker. Det neste oppi her er Browfix. Hva står det? Browfix. Browfix fra Diva Derme. Altså det var veldig fin sånn pakning, men og det er en, jeg vet ikke, altså det ser ut som en liten neglelakk ting. Det er sånn pulver på en måte. Det er sånn lite pulver oppi en sånn. Det er vanskelig å forklare hva det egentlig er. Jeg hadde prøvd sånn her før, men det er en type Browfix. Jeg kan jo søke på YouTube og se om det er noen andre som har prøvd den her. Har dere prøvd den her før? Aldri hørt den. Det neste oppi her er en Color Correcting Concealer Cover Chameleon. Det er en lilla color correcting concealer. Aldri brukt lilla color correcting før, men det kan jo være en idé å prøve ut absolutt. Fra W7, jeg har ikke veldig liksom, jeg liker noen ting fra W7, men andre ting fra W7 er bare ikke bra. Neste oppi her er enda en neglelakk i en kjemperosa farge. Så det er den andre neglelakken vi har fått oppi, men det er to hvitt forskjellige farger da, og merker den her er fra Nail Sync Gel Effect. Jeg har, bruker bare gelé. Rosa neglelakk. Kanskje jeg får bruk for det. Who knows? Det neste oppi her er Paradise Mascara Ecstatic i glitter. Altså, har du noen gang sett en glittermaskara? Dette er L'Oreal, hva er det, L'Oreal? L'Oreal Paradise Ecstatic. Jeg bruker jo den vannfaste Ecstatic-maskaren hele tiden, men dette er en glittermaskara. Jeg vet ikke helt hva man skal liksom bruke den til, på en måte. Jeg har aldri sett den før, men det er liksom, der er det brow-greiene, da jeg ikke ser på det. Jeg prøvde å legge det der, jeg ser kanskje litt nå. Det er litt sånn gullglitter inne i den greia. Vet ikke helt hvordan jeg skal få bruk for den her, for å si det sånn, men ja, ja, det er jo en glittermaskara da. Det neste oppi her er faktisk en foundation, yes. L'Oreal Foundation True Match i fargen Vanilla Rose. Altså, det ser ikke helt ut som det er min farge, men det er en True Match foundation, og det er jo en veldig god foundation egentlig. Kanskje jeg kan blande ut og, eller jeg kan kanskje bruke noe litt mer tan. Det går jo ikke. Vi ser alle at det der ikke er min farge, for å si det sånn. Den er jo alt for mørk. Fitte grisen. Og jeg som trodde at det kanskje skulle matche. I don't think so. Ja, ja. Og så er det mer oppi her. Er det bare en ting igjen? Jeg sparte den største tingen til slutt. Jeg kjente at det var en stor ting nedi der. Og tenkte jeg bare, den må jeg jo absolutt spare til slutt. Så har vi kommet til den aller siste tingen oppi den siste esken. Og det kjenner jeg egentlig litt hva er. Det er et W7 øyenskyggepalett. Og øyenskyggepalettet til W7 er egentlig ikke så veldig gjerne, altså. Om jeg skal være ærlig. Det her heter W7 Blazin. Og det var veldig fine farger, egentlig. Og det ser sånn ut som dette. Og det er ganske bra verdi på denne esken her, fordi jeg tror at de her W7-palettene koster egentlig rundt 79 kroner til vanlig, så de er ikke så veldig dyre, men veldig fine paletter, absolutt. Kommer jeg til å bruke det? Jeg har veldig, veldig mange sånne paletter. Ja, vi fikk i hvert fall veldig, veldig mye bra opp i den siste esken her også. Palett, foundation, vippeserum og brynsgreie, color corrector, primer. En glittermaskara, to neglelakker, den rosa og den blå her. Og i tillegg fikk vi også en highlighter. Det vil jeg si at det var ikke veldig dårlig, for å si det sånn. Det var veldig mye ting for pengene, det var veldig mye for det lille jeg brukte på det, på en måte. Så nei, jeg er alltid helt veldig fornøyd med dette her. Jeg håper dere synes det var veldig gøy å se på. Jeg synes det var veldig gøy å åpne de her i hvert fall, og se hva som er inne.
Så jeg sier igjen, tusen hjertelig takk for 2000 abonnenter. Det betyr så mye. Vi allerede snart på 2100. Jeg klarer ikke helt å skjønne hvor fort dette går. Men har du lyst til å se mer, gjerne trykk tommel opp. Og gjerne abonner på kanalen min om du har lyst til det. Så ses vi som alltid bare i neste video, folkens. Takk for at du så på. Ha det! Nå skal jeg rydde opp alt det her.